fordi... Det kommer ut sånn. Ja, ut på kristen sånn. Og da... Jeg har snakket litt med båtbygger Jan. Ja. Og han fortalte litt om hvordan dere samarbeidet i ja. Tønsberg. Ja. Kan du si litt om, om det samarbeidet dere hadde der? Ja, jeg stod fortsatt utenfor byggeprosessen som sånn. Jeg hadde mer rolle som formidler og guide, og formidlet alt fra barnehagegrupper til seniorer via turistgrupper, kommersielle gjester på hotell, som vi liker ved. Men vi måtte jo da samarbeide tett med båtbyggerne for å fortelle den rette historien og kunne geleide grupper rundt på byggeplassen da, uten at det var til sjenanse for byggeprosessen. Jan kom inn i prosjektet omtrent samtidig med meg, og vi fant veldig fort en god dialog. Sant? Han utvekslet faglige opplysninger, jeg var mer på formidlersiden. Forrige gang så bare hogde vi den i det største målet som er på kjølen i det hele tatt, altså høyden. Den hogde vi alle veier. Sånn at vi hadde muligheten til å dreie emnet og finne hvilken side som lå opp, skulle ligge opp i forhold til om det var noen kroninger i emnet. Så det vi gjorde nå var faktisk å snu den opp ned i forhold til hva vi tenkte sist. Så du har lest treverket? Nå har jeg lest treverket. Vi har snudd og vendt på den og sett hvordan kroningen er, og nå ligger den sånn som den skal ligge ferdig i skipet, med en liten kroning nedover på midten. Og når det nå er avgjort, så begynner vi nå å lage den sigarfasongen som den har sett ovenifra. På midten er den breiest, og så smaler den ut mot begge ender. Så på midten så blir den cirka ferdig, blir den cirka 15 cm brei, og mot endene så går den ned i 7 cm bredde, altså omtrent bare halve bredden. Så det er det vi gjør nå. Lager sigarfasongen, sånn at den blir senere riktig ut ovenfra først. Så neste trinn da, det blir jo å lage det spesielle tverrsnittet som den får. Men det er litt komplisert å forklare muntlig, så det må man nesten ha en tegning for å vise. Og det skjer ikke i dag? Det skjer ikke i dag, nei. Nei, akkurat. Det blir... ikke neste gang heller antageligvis. Når dette her er ferdig formet nå, så skal vi få finhogd over og undersida. Få justert det sånn at det blir helt slett og fint, sånn at det går an å tegne eksakte streker og gjøre ordentlig nøyaktig oppmåling. Først av alt så vil jeg si at det var veldig hyggelig å bli spurt om å lede byggingen av dette skipet her. Jeg vil fortelle kort litt om starten på det hele da. Og det var at da vi holdt på å bygge Klåstadskipet i Tønsberg, så hadde vi kommet så langt at vi skulle begynne på fribordet, og da støtte vi på et stort problem. For eikematerialer, det hadde vi nok av. Men vi skulle finne et bord i furu som skulle være 15 meter langt, og det skulle være 40 centimeter bredt i toppen. Og vi kikket rundt i alle skogene som var rundt omkring i Vestfold og klarte ikke å finne noen sånn furu. Og så kom Ragnar Wergeland på besøk tilfeldigvis en dag. Og Ragnar og jeg har samarbeidet tidligere da vi bygde Oseberg-kopien Saga Farman. Og så fortalte han om problemene våre, da, at
Vi finner ikke den furua som vi trenger til det 15 meter lange bordet. Neimen, jeg kan ta en telefon, sa han. Der hvor jeg pleier å campe om sommeren, der hun skogeieren der, hun har noen vanvittig svære furuer i skogen sin. Vent litt, så skal jeg ta en telefon. Og etter 5 minutter så hadde vi en avtale om at vi skulle få gå i skogen der og plukke de trærne vi hadde lyst til. Prosjektet i Tønsberg trengte grov furu til, til de øverste bordgangene. Og da jeg hørte om det, så tenkte jeg at det har vi jo på Ringerike, det må vi kunne få til. Jeg tok kontakt med Jan og prosjektledelsen der, og fikk oppdraget med å finne grov furu til, til de båtene de bygger i Tønsberg. Og da fant vi furu opp i 80 cm i diameter, 12, og 14 og 16 meter høye stokker, som vi til dels fikk av grunneierne. Og vi har en annen skogeier også her, som står der, som Ragnar tok kontakt med, og han fikk vi også et tre av til fribordet. Så å samarbeide med en så handlekraftig person, da jeg ble spurt om å lede her sånn, det sa jeg ja til ganske med en gang, for det synes jeg er veldig hyggelig å samarbeide med slike folk som får ting gjort.